Dag 1 som ny konsernsjef I Hydro. Det blir en spennende dag. Jeg gleder meg. Det er jo en litt rar dag, for man har forberedt seg så godt som mulig, og så plutselig så dagen der, og I går kveld, så, eller I natt, midnatt, så fikk jeg sms fra Svein-Rikard, som sa at nå overlater jeg selskapet I dine hender, og nå tar du stafetten videre. Og det var et spesielt øyeblikk, må jeg si, så det var nesten så jeg la meg med hjelmen på. Jeg tenkte jeg må hilse på deg på første dagen da, ja. Som ny konsernsjef. Ja, det kult altså. Ja, det så koselig. Ja. Jeg har fått så god kontakt med Hilde. Ja, ja, men det... Du ser oss du. Ja. Det så viktig. Jeg ser alle, jeg, vet du, men, ja. Ja, men nå har jeg 35.000 å passe på. Ja, tenk på det. Hallo! Hei! God morgen! God morgen! Hallo! Velkommen! Så fint! Ja! Nå litt lenger oppi, altså. Ja. Kult! Føles bra? Ja, kjennes bra. Jeg kan jo ikke la meg drifte av utsikten, så nå ser jeg jo bare rett inn I veggen, og da kan jeg bare konsentrere meg om sakene. Hei, hei. Hei, Hilde Aasheim. Da vi selger oss. Hei, NTV. Hyggelig å møte deg. Ja, hyggelig. Første av alt, hvordan føles det nå? Jo, det jo en... første dag I dag. Det ja. Første dag, og det jo en spesiell dag da. Det å nå være Hydros konsernsjef, og den 12. I rekka, det både ydmyk og stolt over det, og skulle stå på skuldrene til de som har gått før meg. Her er de. Her det ikke mange. Hei, hallo! Se der! I'm home! Gratulerer! Ja, takk! And I'm really overwhelmed with when I really think about leading such a fine company with Hydro today is a global champion and with the good strategic positions in the whole value chain. And any comments, any reflections? And Nice speech. Nice speech. Well, we're heading for pensionskasse og corporate finance, industriforsikring. Can I come in? You can come in. Yes. But he can't. Okay. He can't. Okay. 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 You have to. Hei! Hei! Kan jeg bare si hei? Hei! Jeg gleder meg til å jobbe sammen med dere. Jeg går en runde for å hilse på så mange som mulig. Det jo 35.000, så det jo mye å gå på, men jeg bare... Gratulerer! Takk for det, takk for det. Hei, kan jeg bare bryte inn og si hei? Ja! På min første dag. Hei! Får jeg bare lov til å avbryte 2 sekunder og bare si hei? Og jeg har bare lyst til å si tusen takk for all den støtte som jeg nå har fått I forberedelsene til det jeg nå har gått ut med I dag. Ja, nå har jeg fått hilse på mange av de ansatte her på Vekkerø, og nå jeg klar for intervju med Bloomberg. Hei, hei, nice to meet you. Hei, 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 Hilde. Hei, hei, Hilde Aasheim. Hei, Solsvik. Hei, hyggelig. For me it's important to acknowledge that our earnings are simply too low and that I would like to use this momentum now when I enter when I become the new CEO to address that and to enforce a change and a more forceful improvement agenda that is necessary. Nå skal vi ha en Skype med de øverste lederne I selskapet. Give a big congratulations to the new job from the Brazilian team. Thank you very much. I look forward to work with you all. Ja, nå vi på vei til allmannemøte for å møte så mange som mulig og på webcast med 35.000 ansatte forhåpentligvis som skal høre på meg. Hilde Merete Aasheim! Like I was a movie star. I'm not. Dear friends, dear all, everybody following us also on webcast. This is really a great moment for me standing here now being the CEO and the president of Hydro. And that is two pillars,
profitability and sustainability. So that's my agenda, that's the new team. I'm excited, I'm really excited, and I'm also optimistic because I believe that if we acknowledge where we are, we have an ambitious target going forward, I'm sure that we will be able to deliver on this agenda. So thank you for that, thank you for joining us here in the meeting. Da vi ferdig med allmannemøte. Hvordan gikk allmannemøte? Nei, jeg tror det gikk bra. Jeg fikk I hvert fall applaus. Takk for nå. Takk for intervjuet. Ja, ha det bra. Ha det bra. Litt av en første dag. Fantastisk spennende, gode tilbakemeldinger. Og jeg godt fornøyd med dag 1. Nå begynner jobben. Nå begynner arbeidet, og jeg gleder meg til å ta fatt.